Ja, da skal vi hjertelig velkommen til Nydelbanen, og dette toppoppgjøret mellom FK Grønland og Herøya. FK Grønland, som er nummer 1 på tabellen, er forløpig ubeseiret, mens Herøya ligger like bak på andre plass. Vi gleder oss til dette flotte oppgjøret, og jeg får en stor Herøya-seier i dag. Hvis dere er klare for avspark i kampen FK Grønland mot Herøya. Her ser vi lagene marsjerer ut på banen. FK Grønland altså, som er tabellender. Herøya som ligger bak med 7-8 poeng. FK Grønland er foreløpig ubeseiret, mens Herøya står med 3 tap. Det første tapet kom altså mot FK Grønland, 5-4 på Herøya-banen. Da skåret Herøyas André Martinsen 3 mål. Og nå har André Martinsen flyttet til Haugesund, så Herøya har mistet en stor spiller. Tilbake i startoppstillingen ser vi den legendariske Rune Hagen. Faren til den fantastisk herlige sønnen hans, Nikolai Hagen. Da skal vi se hvem som har avspark i denne kampen. Hans Tore Brekke prater med kaptein Kimi. Håvard Haugan, altså TV-stjerna som har vært med på Vimp og Minuttet og drømmesjansen, starter altså dagens kamp. Her er stille med en debutant fra start i dag, Arnt Karlsen, som tidligere har spilt for Strisklev og var en av de beste spillerne på Strisklev. Dommer Terje Halvorsen altså fra Fossum. Altså Nikolai Hagen, og dagens filmselskap er Vika Media. Da er kampen i gang. Her er starter og trylleballen oppover mot Rune Hagen. Didrik Aksnes, som er tilbake i sin høyrebekkposisjon etter å ha stått i mål i lange perioder. FK Grønland trylleballen bak i forsvarsleddet. FK Grønland altså, som trenes av den legendariske oddspilleren Thomas Vinna Larsen, som nå har valgt å starte opp et lag i 7. divisjon. Einar takler og vinner ballen. Arnt Karlsen ser etter alternativer og finner Salim. Her kan Salim gå. Anwar drar seg inn. Rune Hagen. Anwar drar av igjen. Her da, Said. Mister ballen. Og FK Grønland kan kontre. Men her er vi inne ballen tilbake. Jeg kan også opplyse om at her er skipper i dag, er Ronny Henriksen, som er tilbake til lange. Men her tar vi oss med angrepet først. Rune Hagen kommer ned over siden. Spiller bak til Hans Store Brekke. Som prøver å slå under Anwar, men Anwar er ikke med på den. FK Grønland spiller kort. Herøya mangler altså sin store spiller Bessem Chaouchaoui, såkalte Bobo. Her spiller Håvard ballen tilbake, men det blir frispark til Herøya. Ja, som jeg var inne på, Herøya mangler sin legendariske spiller Bessem Chaouchaoui, altså Bobo. Og nå ser vi Håvard Dahl Haugan ta frisparket. Langt opp fra Håvard mot Arnt. Arnt er sterk. Jeg kan ikke gå sånn her forbi. Her triller Herøya ball. Bra gjort av Einar. Her har FK Grønland ball. Anwar og Einar ruller fint opp. Men en upresis pasning av Einar hindrer et bra angrep. Salm jobber ballen flott tilbake.
Og her passerer spill nummer 5 enkelt hans store brekke. Og her kan de skjære inn. Innlegget, her da! Og det er 1-0! FK Grenland tar ledelsen. Og jeg tror jeg aldri har sett en spiller passere en bekk så lett. Ai, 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 ai. For en kald dusj. Og det er spiller nummer 18 som setter den. Larsen altså. Mikael Larsen. OFK Grenland tar dessverre ledelsen. Her ruller her i gang og slår flott gjennom Arndt. Her kan den her komme, men FK Grenland har mange bak i forsvar. Inn! Men der kom ikke her godt nok etter. Her har FK Grenland ballen. Ruller ballen ned. Bra jobbet av Said. Og her er stille ballen. Anwar mister ballen, men vinner den igjen. Men blir avblåst for hens. Kun surr av Anwar Sekhnini i den situasjonen. Ronny Henriksen med et dårlig treff, og FK Grenland snapper ballen. Jeg vil si at herre er ikke alt for aktive i det midtre leddet. FK Grenland triller ballen rundt. Jeg beklager hvis det er noe bråk i mikrofonen, men det er en kommentator som er litt forkjølet. Her triller FK Grenland ballen. La meg slenge noen ord, da. Og spiller fremover. Her da! Kommer, og spiller flott igjennom. Her er alene mot keeper. Skal det bli to? Skal det bli to? Men det er en hens av Kim Mathisen. Og en dristig takling av Håvard Dahl Haugan. Her da! Her er min klubbomann! For en dommerfeil av Terje Halvorsen. Det er jo soleklar hens. Heldigvis blåser han i Herres favor. Det var hvis Herres kaptein Kim Mathisen hadde ikke fått med seg at håndball-VM er OL er ferdig. Der var Herre heldig. Her da. Går nedover. Det blir ikke med. Her da. Å, flotte dragninger. Han går lett igjennom. Her da, nummer 10. Skal de øke? FK Grenland har åpnet kampen klart best i dag. Bra gjort av Salim. Her da. Salim har fart. Men klarer å slå ballen rett bort til FK Grenland. FK Grenland fortsetter å trille ball. Jeg fikk en flue i nesa. Og her da, nå triller FK Grenland ballen i midtballen ned. Herre har nesten ikke fått låne ballen i det hele tatt. Fører ballen i midtballen, vet du. Her trekker de ned. Flott passning, og det er en soleklar. Det er vel en soleklart kort på Håvard Haugan. Det er en megastykk takling, helt hodeløs av Herres nummer 3. Håvard er alltid kjent for å være en taklingssterk spiller. Her er det litt tilsnakk. Nå burde du være forsiktig, Håvard. Du har gult kort fra før. Det er et frispark til FK Grenland i en bra posisjon. Og
Og det ender med et innlegg ut fra Hans-Tore Brekke. Så han var går forbi. Nei. Her kan Anwar kjøre. Anwar har fart. Spill igjen hos Salim. Salim er ikke med på dem. FK Grenland kommer ned på siden. Vi har passert snart 9 minutter av denne første gangen, og stillingen er FK Grenland 1. Her er han 0. Her er det en kjempepassning, men det er offside. Her er trillevalen bak i forsvarsleddet. Til Said som mister ballen. Og nå triller FK Grønland ballen. FK Grønland er et meget ballsikker lag, ser vi. De bare triller ballen her, ja. Må virkelig satse på kontringen hvis de skal ha noen sjanse i dagens kamp. Didrik spiller ballen håpløst bort. Ut fra Arndt. Her ligger den med 9-10 mann bak sin egen halvdel nå. Det er kun Salim som ligger på topp. Ut fra Holberg. Nå kan her kontre. Einar Sveen har tid og rom. Alvar Signini vil ikke sette ordentlig fart. Litt upresist ball til Einar. Mot Salim. Vrir mot Said. Bra tenkt av Said. Her da, Anwar! Anwar! Anwar Signini! Ut fra en så stor situasjon så klarer han å skyte over. Gode tendenser nå hos Herias nummer 7. Anwar Signini. FK Grenland går fremover, og Herja ligger bak og venter. Langt opp mot spiller nummer. Kjempetaklet av Kim Mathisen. Det der er det virkelig klasse over den taklingen. Som jeg skulle til å si, så de fleste husker vel Chelsea-Barcelona fra Champions League, der Chelsea lå igjen med 10 mann og kunne ha Drogba oppe, og da endte det med Chelsea seier. Kanskje her, ja, kjører samme opplegge. Flott spill av FK Grenland. Ut her i skuddposisjon. Fomler litt med ballen, ut fra Einar Sveen. Her må være først på den da, nei. Farlig av Didrik, men der er klippen, Håvard. Vi har passert 10 minutter nå. FK Grenland fortsetter å trille ballen, og her er sent oppi. Bra jobbing av Einar Sveen, men han får rivet seg løs. Ut fra Hans-Tore Brekke. Her mister Herre ballen nok en gang. Prøver å vri ut fra Didrik, og nå er det 3-4. Nå er det mange mann. Fin ball fra Rune Hage mot Arndt. Bra keeperarbeid av Joakim Lunde. Det kommer på videoen! Pass! Duell i midtbanen og en tunnel på Einar Sveen. Anwar tar med seg ballen i banen. Og Salim skal prøve på et hersepark i stedet for å ta imot ballen med Breisa. Da ender det ofte med en kontering. Og skal vi se om Herre blir straffet for den. Spiller nummer 5. Joakim Karlsen, som passerte Hans-Tore Brekke enkelt på første målet. Langt opp, men der er det ingen herrespillere som velger å gå i duell.
Og her er Seido og Didrik uenige. Hvem som skal ta ballen? Herra virker helt tannløs og er ikke villig til å angripe i det hele tatt. FK Grenland fortsetter å rulle ballen. En misforståelse mellom to FK Grenland-spillere ender med at keeper får tak i ballen. FK Grenland angriper. Kommer seg forbi og slår igjennom. Der er Ronny Henriksen. Det er vel et frispark til Einar Sveen. Men Terje Alvorsen klarer å prestere og ikke dømme frispark. Her er sliter med å få tak i ballen, så da gjelder det å ta de mulighetene de får. Bra passning, men der er Kim Mathisen, kapteinen, og rydder opp. Innkast høyt i banen. Innlegget. Drar av tre mann før han fyrer, rett på Ronny Henriksen. En duell som spiller nummer 16 vinner. Her går han. Bra taklet av Kim Mathisen. Rune Hagen mister ballen i farlig posisjon. Spill nummer 11 står og kjører litt karusell. Her kan innlegget komme. Flott spill. Anvar Signini følger ikke i det hele tatt. Her kan det bli 2-0 innlegget. Ut fra Didrik Aksnes. Hvis det er noe tull med mikrofonen her, må jeg bare si at det er noen idioter som driver og tuller her. Men da med den styggeste idioten av alle, Tobias Nystad. Og her kommer innlegget. Bra finter. Rett i blokka, og nå kan herra kjøre. Vi har passert 15 minutter i den første gangen. Stillingen er fortsatt FK Grenland 1. Her er 0. Ut fra FK Grenland spillet faktisk. Bra jobbet av Hans Store Brekke, og her er får tak i ballen. Saidi mister ballen. Her er vinner ballen tilbake. Og nå kan Herre få til et eller annet. Men Salim gjør det han pleier å gjøre. Slå ballen inn til keeper. Hvis vi skulle satt en ballbesittelse ut fra de første 17 minuttene, ville jeg satt på FK Grenland 90. Herre er 10. Bra ball mot Salim. Anvar er helt ledig på motsatt side. Men Salim går vel for lenge med ballen, eller gjør han? Stikker flott igjen Rune Hagen. Rune Hagen, finter du keeper, kipper over! For en mulighet for Herja! Men en forbanna FK Grenland-spiller header ballen over. Der, Rune Hagen, viste du hva som bor i deg. Runder enkelt keeper som han var en statist, og bare kippet ballen mot mål. Men der lager en FK Grenland spiller høyest og header ballen over. Her jeg har monsteret, som jeg kaller han, Håvard Haugan, inn i feltet. Så han kan fort bli farlig på dødball. Ikke så bra slått av Rune Hagen, men det er i returrommet. Anvar kan fyre.
Og han prøver, men nå kan FK Grenland kontre. Passerer hele laget til Herøya. Skal han gå hele veien da? Blir felt av Einar Sveen, og det blir vel et gult kort. Einar Sveen får et gult kort. Nei, det er brus i vannkranen. FK Grenland har et frispark i farlig posisjon. Men kommer lyden liksom bare inn i kameraet? Eller inn i kameraet? Hæ? Nå kan FK Grenland fyre. På 25 meter. Dårlig dekning. En meter utenfor. Se å tryne på den. Hva er det for noe? Utspark av Ronny Henriksen. Opp fra hans store brekke mot Einar Sveen. Og FK Grenland vinner et innkast. Den duellen vinner Didrik, og nå kan Herøya få flytte opp laget. FK Grenland fortsetter å trille ballen. Og fortsetter å trille ballen. Flott pasning. Men Håvard Haugan løper den opp. Meget kaldt av Ronny Henriksen, bare vipper ballen over foten. På FK Grenland spiss. Her kan innlegget komme. Men de velger å fortsette å rulle ballen. På 20 meter kan fyre. Prøver en stikker, men der er Ronny Henriksen. Her har jeg et våpen som kanskje kan bli viktig i denne kampen. På benken. Nummer 10, Kouahou, som er antageligvis den raskeste spilleren du finner i 7. divisjon. FK Grenland kommer mot midten. Og fyrer. Langt over. Vi har passert 20 minutter nå, og vi er akkurat nå, halvveis i denne første omgangen. Stillingen er fortsatt FK Grenland 1, Herøya 0. Det må vel være et frispark til Arne Karlsen? Nei. Her får Herøya et innkast. Herøya får et frispark. Her, den her skal Kim Mathisen slå. Den her skal. Og her får FK Grenland spiller gult kort for protestet mot dommer Terje Alvorsen. Nå er genseren til gutten min vasket nå, mamma ordnet. Sånn er det disse ting. Den skal slås av Kim Mathisen. Terje Alvorsen krever ballen en halv meter bak. Slås av Kim Mathisen. Langt inn. Ut fra en FK Grenland spiller. Seid kan fyre, men bruker vel for lang tid igjen. Ja. Og FK Grenland vinner ball. Nå kan de kjøre. Det er 1-4. Dette her skal ikke være mulig. Det er vel et gult kort.
Gult kort fra Arnt Karlsen. Arnt Karlsen får et gult kort og debuterer med... Debuterer med et gult kort. Meget verdig debutt av Arnt Karlsen, må jeg si. FK Grenland fortsetter å trille ballen. Her vinner Rune Hagen ballen og setter opp Said. Og Said prøver å slå gjennom han der. Anwar Seknini ber om ordentlig balle fra Said. Du ser at FK Grenland er gode i sitt passningsspill. Det er ikke lett å få tak i ballen. Og her kan det komme to. Flott finte. Ute i innlegg. Arnt Karlsen velger å brenne ballen ut i corner. Skal vi se om vi får se nærmere hva som skjer på corneren. Bruker altså litt lang tid til å få sette i gang corneren, så vi kan ha litt musikk imens. Det var alt. Corner slås. Der er Ronny Høist. Skal Hære ha kontra da? Setter kjapt i gang Said. Men han bruker vel for lang tid som vanlig. Setter i gang Salim. Hvis Salim passerer der, så er det 2-2. Salim passerer! Og det er 3-1! Einar Sveen! Einar Sveen bommer på helt blank kasse. Hvordan er det mulig? Og de lange spagettiarmene til Joakim Lunde. Han fortsetter å ha ballen. Og her er fått frispark i livsfarlig posisjon. Hvordan er det mulig, Einar Sveen, å bomme på den? Jeg er ganske sikker på at de fleste hadde satt den. Frisparket skal vel se som det skal tas av Rune Hagen. Rune Hagen som altså sa tidligere i dag at han skulle foran sjansen på et straffespark eller et frispark, så skulle han score. Kanskje det er i lengste laget for Rune Hagen. Frisparket tas altså av Rune Hagen. Prøver å slå mot Salim, høres det ut som. Her er FK Grenland angriper. Said Saidi holder for lenge på ballen, men får slått gjennom Salim. Jeg vil si det var meget synd at Herre ikke fikk den utligningen. Det hadde vært perfekt for kampen. Bra jobbet av Didrik. Og nå da Anwar Seknini kan kjøre. Men Anwar velger å ikke spille ballen. Og de løper fra han store blekket nok en gang. Ut fra Didrik Aksnes, og FK Grenland får avsluttet utenfor. Ut fra Håvard Haugan.
trillballen framover. Fine detaljer av Kristoffer Kjelsen. Her da, nå da. Saeed bruker for lang tid med ballen. Men han får den tilbake. Man vil ikke slippe ballen. Saeed vil ikke slippe ballen. Rune Hagen påstår at det er en lagspill, og det er jo helt riktig. FK Grønland ruller ballen. Her kommer de. Kristoffer ruller ned på kanten, og innlegget kan komme. Nå passerer han Einar Sveen. Her er det vel to? Nei. Like over fra Kristoffer Kjelsen. Utsparket av Håvard Haugan. Han står i brekket, ser etter passingsalternativer. Slår en litt upresist ball til Einar Sveen, men han får kontroll på han. Hans Ole Brekke prøver å kippe ballen til Rune Hagen, men det ender med at FK Grenland stjeler ballen. Får gå i midten helt uten press. Inntil Joakim Lunde. Vi har altså passert halvtimen i denne kampen, og det er et kvarter igjen av første omgang. Offside på Kristoffer Kjelsen. Synes at Kristoffer Kjelsen har vært veldig aktiv i dag. Sammen med spiller nummer 5, Joakim Karlsen. Og toppskårer til FK Grønland, Anders Gros. Hans Store Brekke stusser gjennom Kristoffer. Det går for sent på anværset Knini, som skal prøve å vri. Flott ball fra Didrik Aksnes, og Arnt Karlsen er nede på linja. Prøver å legge inn, men skaffer et innkast. Synes det går alt for sent med Herreas spiller nummer 7, og bror til den fantastiske fotballspilleren Farah Seknini. Nå kan FK Grønland kjøre. Det er 2-3. Nei da. Klippen, Kim Mathisen, er der. Og FK Grønland raser mot dommer, men der er det vel såkalt Herre som skulle hatt et frispark. Her koker det litt mellom Kim Mathisen og Mikael Larsen. I ryggen på Arnt Karlsen. Prøver å slå gjennom Saeed, som virker meget lat for øyeblikket. Så klarer å pådra seg et frispark i den situasjonen. FK Grenland kommer på høyre siden. Kapteinen slås opp mot Kristoffer Kjelsen. Kjelsen inn. Og de fortsetter å rulle ballen høyt. Innlegget. Bra innlegg. Og kan ende med et skudd. Her kan han fyre, og det gjør han. 2 meter over. Ut fra Håvard Haugan. Nå er det ca. 12 minutter igjen av denne første gangen, for å opplyse om det. FK Grenland rullball.
Her kommer kaptein nummer to, Arne Johan Olsen. Der vinner Anvar ballen og ruller ball. Flotte detaljer av her, ja. Skal gitt seg, slipper ballen. Flott ball mot Rune Hagen. Som prøver mot Arne Karlsen, ser det ut som. Her ruller FK Grenland opp på midtbanen. Men det ender med et her innkast. Jeg vil også opplyse om at begge lag har flere kort å spille på benken. Her har som sagt lynhurtige Kouahou. Og stopper klippen årets spiller for Herøya 2010-sesongen, Jorge Valdés. Og mens FK Grenland har tidligere Porsche-spiller og urettspiller Erik Våge, og flaks for Herøya Thomas Vinald Larsen ikke har på seg skoene i dag. Og her spiller Herøya lekkert gjennom Arnt Karlsen. Ruller ut til Rune Hagen, som legger inn. Men jobber ballen flott igjen. Og Herøya får frispark. Rase mot dommer. Og så det frisparket skal slås av Saidi. Og jeg vil opplyse at akkurat nå så er det 10 minutter igjen av denne første omgangen. Og stillingen er fortsatt Herøya 0, FK Grenland 1. Hvis Herøya klarer å holde dette resultatet til pause, så kan det bli bra. Innlegget. Ingen på den. Offside for FK Grenland. Ut fra Ronny Henriksen. Hans store brekke vri mot Said Saidi. Inn mot Didrik Aksnes skal han få lagt inn. Anvar kan utfordre. Drar seg inn og prøver seg fra 30 meter. 5 meter utenfor. Her er en flott passning, og her blir vel 2-0. Flott gjort av Ronny Henriksen, det er rutinert. Og skaffer nesten en 5 meter. Får ikke mye hjelp inn i feltet nå. Men jeg sier at det er Ronny Henriksen som er nesten hele forsvaret til Herøya akkurat nå. For kampbildet håper jeg inderlig at ikke det kommer en FK Grenland-skåring til før pause. Vi ser at rivaliseringen av klubbene vises i temperament og vilje til å vinne kampen. Se, Said klarer ikke å slippe ballen. Brekke bare slår ballen inn til keeper, og Salim er rasende. Jeg vil si at Einar Sveen har vært en av de friskeste på Herøya, sammen med Rune Hagen. Anvar spiller ballen for sent. Her ruller FK Grenland opp. På midtbanen. Får ikke noe press på seg. Kan enkelt gå inn og avslutte. Og legger inn alene ved keeper. Og her er det 2-0 garantert. Nei! Det er bra gjort å bomme på. Alene med keeper. Det er litt sånn som Imre Lind skulle gjort hvis han hadde vært i samme posisjon. Der er den legendariske Rune Hagen.
Langt ut. Salim stusser. Rune Hagen bare kaster vannflasken. Tenker ikke på hvor vondt den kanskje får det. Ruller opp på venstresiden og altså FK Grønland. Nå er det ikke lenge en av denne første gangen. Skal vi ta med oss dette FK Grønland-angrepet først? Hans Store Brekke springer blindt inntil den hvor han har høyre vingen. Bra gjort av Håvard Haugan, og Anvar skal sende en enkel passning til Einar Sveen, men surrer bort ball. Anvar Seknini er alene, nå kan han kjøre. Herra starter bakfra, de tar ikke kontringsmuligheten. Starter å trille bak igjen. Skal se om Herra får til et ordentlig angrep da. Men Hans Store Brekke surrer vekk ballen. Ingen Herra-spiller har lyst til å bryte. Og få enkelt gå. Herra-spillerne står igjen med fem mann. Anvar Segnini, Salim, Arnt, Rune og Einar. Einar er kanskje litt mer forsvarlig, for han sliter med anstrengelsesastma. Vi opplyser at det er 5 minutter igjen av denne første omgangen. Stillingen er fortsatt FK Grønland 1. Herre 0. Didrik slår bort ballen enkelt og blir liggende. FK Grønland går usportig rett opp og får straffespark. Er det Terje Halvorsen som dømmer? Ja, det er det faktisk. Hvordan kan en dommer dømme sånn? Det er helt utrolig. Som Ivar Hoff ville sagt, dette er respektløst mot fotballen. At han klarer å dømme straffe på det, det er helt sinnssykt. Rune Hage får et gult kort. Terje Halvorsen er klovn. Klovn! Skal vi se om han mommer på den straffen. Ronny Henriksen tar nesten den med foten. Men Terje Halvorsen, jeg skjønner ikke hvordan han klarer å gi straffe på det der. Du skal ikke se bort ifra at kommentatoren besvimer av raseri. Og nå er det FK Grønland 2, Herøya 0. Akkurat det jeg håpet ikke skulle se for kampbildet. Herøya kunne fått 1-1, men i stedet så øker FK Grønland 2-0. Og Herøya svarer med å slå ballen inn til FK Grønland keeper, som de har gjort i hele dag. Hans Store Brekke følger ikke med i det hele tatt. Og FK Grønland fortsetter å trille ballen. Ser ut som Herøya-spillerne kun venter nå på pause. Det er ingen lagfølelse i Herøya, og der slår han ballen forbi Hans Store Brekke. Og det ender med et innlegg. Og her er det vel 3-0! Her er det 3-0! Og hvordan en høyrebekk ikke klarer å følge en mann sånn, er helt utrolig. Didrik Aksnes altså, som ikke klarer å følge. Kampen ble på en måte drept når Terje Halvorsen klarte å prestere og dømme straffespark der. Så kommentatoren får gå bort til han og ta en alvorsprat i pausen.
To minutter igjen nå av første omgang. Rune slår inn til Said. Positive tendenser nå, Herre. Den er Salim først på. Nå ser det ut som Salim er i gang. Bra ball mot Einar Sveen. Herlig jobbet av Salim. Prøver fra distanse. Og det er ett minutt igjen første gangen. FK Grenland 3, Herja 0. Kommer inn i midten. Ett minutt igjen første gangen. Spiller ballen inn i midten. Ikke lenge igjen av den første gangen. Herja spiller ballen bak i forsvaret. Drivet av Arnt Karlsen. Nå skal det være av klokketid, så er det 10 sekunder igjen av første gangen. Pluss kanskje litt tillegg av Terje Halvorsen. Vi ser han har fløyta i munnen. Og er straks klar til å blåse. Vi tar med oss dette herreangrepet først. Salim får et frispark. Dette blir vel det siste som skjer i denne første gangen. Arnt Karlsen går litt for lenge. Og dommeren blåser av. Første gangen er ferdig. FK Grenland 3. FK 3-0 til base. Hva synes du er resultatet? Ja, vi er heldige som leder 3-0. Herja har vært gode, så vi er fornøyde med resultatet, men ikke spillet. Ok, hva er det dere skal gjøre i pausa for å få opp spillet? Nei, vi må gjøre enklere. Spille hverandre gode og holde humør oppe. For Herja har hatt flere sjanser etter å ha vært inne i kampen, så hvis ikke vi holder konsentrasjonen, så vinner vi ikke kampen. Hva er tipset til resultatet? Tipper 5-0. 5-0 for Erik Vågen, selvsikker eks-Porsche-proff. Da får vi ønske lykke til i andre gangen. Ja, da er vi snart i gang med andre gangen fra Hydrobanen. På Grenland med avspark. Velkommen til andre omgang i FK Grenland Herja. For de som ikke har sett hele kampen, så er stillingen FK Grenland 3, Herja 0. Kanskje litt ufortjent i antall målsjanser, men det er målet som teller. FK Grenland starter der de slapp i første omgangen. Og nå har Erik Våge kommet inn for FK Grenland, tidligere Porsche-urets spiller. Jeg vil også opplyse meg at Herja har gjort to bytter i denne andre gangen. De har tatt ut spiller nummer 7 og nummer 33, Rune Hagen og Anwar Sekhnini. Og inn så har Hoa-Ho og Marius Henriksen kommet inn. Ut fra Kim Mathisen. Et nys fra kommentatoren. FK Grenland ruller opp på sin høyre side. Der er Ronny Henriksen, far til den legendariske Markus Henriksen.
Ball tatt fra Einar sent på midtbanen, men ender med et FK Grenland frispark. Arnt Karlsen har også blitt flyttet opp som spiss. Sammen med Salim Fakri. Mens Kouahou har overtatt plassen på høyre kant, mens Mars Henriksen er på venstre kant. Arne Øvland også, som også har kommet inn for hans store brøkke. Tre spennende spillebytter. Bra gjort av Arnt Karlsson, nå kan her jeg kjøre. Kouahou som er lynkjapp, som jeg har nevnt før. Kouahou passerer enkelt. Det er ingen inn i boksen, det er kun Salim. Flott innlegg fra Arnt, og Salim er rett på keeper, men bra tendenser av her, ja. FK Grenland går inn i midten. Vi pratet, som dere sikkert hørte, med Erik Våge i pausen, som tipset 5-0 til FK Grenland. Skal vi se om han får rett, vi håper jo endelig ikke det, men... Det er Mohamed Sekhnini, altså. Far til Anwar Sekhnini. Men tilbake til kampen. Erik Våge med ballen, altså. Her kommer FK Grenland. Didrik Aksnes blir... Lekklurt sammen med Horgevald, det sa Morten Ries, legger innlegget ut fra Arne Øvland. Det er et spillebytte på FK Grenland sitt lag. Mens det spillebytte er så... Og litt musikk. Det var all musikken. Martin Friis har kommet inn for Kristoffer Kjelsen. Beklager, ikke Kristoffer Kjelsen, men Kristoffer Antonsen. FK Grenland ruller ball, men bra taklet av Salim Fakri. Bra jobbet av Herre som ligger kompakt. Men her får FK Grenland spilt seg gjennom. Bra taklet av Jørgen, og det ender med en 5 meter for her, ja. Han er Øvland med ballen. Vipper den over til Mårs Henriksen. Som får et frispark. Langt opp, og Erik Våge snapper opp. Nå er det 4-4. Hvis FK Grenland velger å sette fart. Det gjør det ikke. De velger å roe ned og spille ball. Flott passning fra Erik Våge, men blir avblåst for oss her. Et
Herre må nå snart ha gjort meget godt for kampbildet. La han vente litt med å ta det frisparket. Og så kommer kanonen. Ender med at Salim får tak i ballen. Spiller til Said Seri. Så slurver med et mottak og ender med at FK Grønland får tak i ballen. Her kan han utfordre mot Kim Mathisen. Bra inngripen av Ron Henriksen. Mot Kouahou. Slapt mottak av Kouahou. Her kan han fyre av. Mot Kristoffer Kjelsen. Ut fra Jørgen Valdes mot Einar Sveen. Bra gjort av Einar Sveen. Einar Sveen i krangel med Erik Våge. Kova passerer enkelt. Og Kova setter fart. Er det virkelig ingen som har sjanse til å stoppe hurtigtoget. Bra kjempet og ender med at FK Grønland får et frispark av en eller annen grunn. Smart ball, og den er dristig av Kim Mathisen. Der er du heldig, Kim. Innlegg her da, Hørge takler. Fantastisk taklet av Arne Øverland, og en FK-spiller blir liggende, man kommer seg etter hvert opp på bena. Utfordrer inn. Morten Riis. Her ruller FK Grønland fint opp på siden, men det ender med at her er for et innkast. Her kommer FK Grønland, her er det 4-0. Spiller nummer 11, Ole Amundsen. For noe irriterende forsvarsspill. Du får hakeslepp når du står og ser på det. Stillingen er 4-0. FK Grønland 4. Og fra Didrik. FK Grønland får tak i ballen. Flott spill av FK Grønland. Og de fortsetter å rulle ball. Her er sliten med å få tak i den. Her kommer Ole Amundsen igjen. Erik Våge. Kristoffer Kjelsen. Her kan vi se. Thomas Olsen skaffer et... Thomas Mikro Olsen, unnskyld. Skaffer et hjørnespark. Kampen er definitivt drept nå, og det blir vel 3 poeng til FK Grønland, ser det ut som. Ut fra Marius Henriksen.
FK Grenland trillemann. Erik Våge. Herre ligger bare ned og venter. Vil ikke angripe i det hele tatt. Så for herre sted så tror jeg egentlig de vil bare at den er svak klarering av Didrik. Så gir vi ballen tilbake, men Terje Alvorsen dømmer ingenting. Arne Karlsen får tak i ballen og slår flott igjen til Salim. Her kan Salim kjøre. Flott tunnel! Det er klasse det Salim gjør her! Og skyter! En vanvittig prestasjon hvis den hadde gått inn. Først en finte av Salim, og så drar den nydelig tunnel, og så kommer venstreslegga. Jeg beklager hvis det var litt bråk nå. Det var litt slåsskamp på tribunen. Altså FK Grenland kommer. Salim jobber meget godt. Kommer hun for å slå den til der på seg. Salim ser bare på dommer Alvorsen. Og en, jeg vet ikke helt om, og det er 5-0 til FK Grenland. Ganske liten glipp av Ronny Henriksen, men det spillet som er før det er helt sjanseløst. FK Grenland prøver å utkonkurrere her i tribuner. Og det skal de nok få kamp om. Det var litt musikk fra Herra sin side. Nå kan Koao kjøre. Og FK Grønland har fått innkast. Det er nå, vi har passert 15 minutter av denne andre gangen. Stillingen er FK Grenland 5, Herja 0. Ballen er ute og det ender med en 5 meter for Ronny Henriksen. Balltapp av Einarsveen bak, og her kan Ole Morten Amundsen sette inn sitt tre for dagen, men skyter utenfor. Ronny setter kjapt i gang mot Didrik Aksnes. Bra, bra av Said Seidi. Og nå kommer vel crossoveren. Mot Arnt Karlsen. Det ser som Arnt blir tråkket på der. Kanskje han har fått en liten krampe her. Her da, Kristoffer. Spiller fint igjennom. Og et dårlig touch der av Joachim Karlsen. Hindrer en ny FK Grenland-scoring. Her er veldig gøy å spille med. Nå kommer ballen langt opp. Mot Salim. En fantastisk inngripen av Terje Halvorsen ender med at Herre får et ekstra angrep. Dommer Halvorsen dømmer offside. Her da spiller nummer 9, Morten Riis.
våger slå ballen rett bort til Said Saidi, men vinner ballen igjen. Innkastet av Didrik, altså. Said finner ikke så mye alternativer, men spiller igjen gjennom kvoten. Det er litt krangling mellom FK Grønna nå her, ja. Og der er det en liten Jimmy Jump på vannet, faktisk! Vi er vittne til noe sinnssykt på hundrebanen. Og her kommer FK Grønna. Morten Ries, innlegget. Knallhardt skudd fra Erik Våge, rett på Ronny Henriksen. Den vinner FK Grenland tilbake. Ole Amundsen. Flott av Kouahou. Fin ball mot Salim Fakhri. Salim er rasende. Her kan Salim komme. Her fyrer han. Dupper like over. Men skipper etter ballen, tar vi litt musikk. Sånn, det var alt. Vi har noen korte musikkperioder her i sendingen fra Vika Media. Her er for et frispark. FK Grønland. Her er slo ballen bort. Der er Bessem Chalchaoui. FK Grønland fortsetter å trille ballen bak i forsvarsleddet. Her jeg ligger med alle sine spillere innpå sin egen mannandel. Fredrik Grosal står som spiller den passningen. Fortsetter å rulle ballen her. Jeg skal gjøre den. Her kommer han ned med keeper. Bra redning av Ronny Henriksen. Kjempemulighet for FK Grenland. Og hvem var det som hadde den muligheten? Det var vel Kristoffer Kjeldsen. Hvis ikke jeg ser helt feil. Nei da, kommentatoren tar aldri feil. Spesielt ikke meg. Corner. Litt krangel inn i feltet her. Bra tråkket til av Said. Ut fra Marius Henriksen vel. Marius og Salim står... Unnskyld, Arnt og Salim står helt ved siden av hverandre. Holder nesten hender ut på her. Det er et soleklart frispark til FK Grønland. Kort frispark fra Erik Våge. Ut fra Marius Henriksen. FK Grønland spiller på siden. Fin passning fra Kouahou mot Arnt Karlsen, men han starter alt for
alt for sent. Som også sist kamp mot Kroken, så ville en lokal jury kåre Herres beste i dag. Og den juryen består av meg. Ja, det er vel egentlig bare meg. Så jeg bestemmer egentlig hvem som blir Herres beste i dag. Og her er det litt krangel. Alle sammen roper hei. Er det for å hilse på hverandre, eller er det noe annet? Bra gjort av Fredrik Ros. Det er et kvarter igjen nå av denne kampen, cirka. Innlegget her da, like over. Unnskyld, når jeg sa det var et kvarter igjen, så er vi halvveis i omgangen. Det var sjefen for Vika Media som hadde gitt meg feil informasjon. Det skal jeg faen meg klippe. Frispark til Herra på midtsirkelen. Det klammer meg her for Salim takk på flotte tallet, Salim! Hjørnespark til her, ja. Corneren skal vel slås av, hvem er det som slår den? Said Seidi. Der slås den. Bra slått. Mot Jorge Valdez. Her da! Like utenfor fra Jorge Valdez. Her er oss andre avslutning på mål i den andre gangen. FK Grenland fortsetter å trille ball. Den får vel, ser ut som Kim Mathisen får taklet. Det er en klassetakling av Kim Mathisen. Og FK Grenland får innkast. Flott av Kristoffer Kjelsen. Ut fra Jørgen Valdes. Ned på linja, og der er Morten Ries. Her da, skuddet. Like utenfor fra... Hvem var det som fyrte av der? Det er foreløpig usikkert. Langt ut mot Said. Stor antall her på videregående. Rekord 94 tilskuere. De jubler for 94 tilskuere her. Jeg husker på Herre Eidanger for to år siden var det 98, hvis jeg ikke husker feil. Så det er et pinglete tilskuere antall. Her kommer de. Innlegg fra Salim mot Arndt. Krasjer i en FK Grenland-spiller. Flotte detaljer av Erik Våge. Kristoffer Kjelsen mister. Og KHO vinner. Jeg skjønner den tanken av Arndt Karlsen. Nå er det... Snart bare et kvarter igjen av denne andre gangen, og denne kampen. Og stillingen er fortsatt FK Grenland 5, Herøya 0. FK Grenland rullball, Fredrik Ros.
slår ut mot Morten Riis. Morten Riis utfordrer Didrik Aksnes og går enkelt forbi. Det er greit at det skal være harde passninger, men i så fall skal det være langs bakken, og de må treffe. Flott for Herje, uheldig for FK Grenland. Da blir det et spillebytte på Herja sitt lag. Ut går spiller nummer 6, Didrik Aksnes, og inn kommer spiller nummer 32, den levende legenden, den store dampmaskinen, lokomotivet, Hans Tore Brøkke! Med sitt andre innhopp for dagen. Nå drar vel Joakim en finte. FK Grenland ruller ballen. FK Grenland fortsetter å rulle ballen. Spiller her da, i nettveggen. Skuddet, like utenfor fra, ser ut som det var Thomas Olsen som fyrte av den. Ut fra Kim Mathisen. Arne Øverland spiller oppover. Hun er rask, men der er Joakim Lunde. Bra headet av Jørge og Ronny Henriksen får kontroll på den. Erik Våge og Herja. Erik Våge fortsetter å styre midtbanen til FK Grenland. Erik Våge, det offensive våpenet altså til FK Grenland. Her setter han fart. Slår fint gjennom på kanten. Og leker seg med Arne Kristian. Og kan fyre her da. Bra angrep i Rom, det er vel straffespark? Det så veldig ut som en hens fra Kim Mathisen. Men samme av det, det kommer her av sin fordel, så hvem bryr seg? Arnt Karlsen altså, som ikke akkurat har fått sin drømmedebut for Herja. Men har rukket å pådra seg et gult kort, så en så gæren debut har det vel ikke vært. FK Grenland ruller fint opp. Einar får ikke klarert ordentlig. Her da, Kristoffer Kjelsen. Ut fra Jørge Valdes. Ser som her er sin spisser Salim og Koa nå har grodd fast i bakken. Flott spill, og det ender med et hjørnespark. Nå er det et spillebytte på Herjas lag. Utgår Einar Sveen, og innkommer TV-kjendisen som vanlig vinner på minuttet. Håvard Dahl
Haugan. Og ut går en som har løpt mye, Einar Sveen. Meget godt jobbet av Einar. Håvard altså, som er et av de viktigste styrkevåpnene på her, ja. Kornet er slått, og en fantastisk volley av Thomas Olsen. Men dommeren blåste for FK Grenland, tok på kornet for tidlig. Men den volleyen der, det var klass over, selv om den gikk over. Nok en fin volley, men utenfor. Utspark nå fra Ronny Henriksen. Hans Store Brekka av ballen mot Salim Fari. Mikro, Thomas Mikro Olsen skaffer et innkast. Det er frispark, sorry. Cirka 10-15 minutter nå av denne kampen. Her er spillet langt opp fra Marius. Mot Arne Karlsen. Flott mottak av Arne Karlsen! Og fyrer. Dommeren dømmer corner. Corneren skal altså slås av Salim. Corneren slås av Salim. Bra slått. Seid fyrer. Og nå kan FK Grenland kontre. Flott ball. Og han er kjappere enn... Og han ruller inn. Mye raskere enn Hans Store Brekke. Og Ronny Henriksen er langt ute. Og da er det bare å trille den inn for Morten Riis. Og det er altså 6-0. Til FK Grenland. Men det var altså 6-0 ved FK Grenland, og målskårer Morten. Jeg vil si at musikksmaken til FK Grenland, musikkstyreren, er helt på trynet. Herja fortsetter å presse høyt. Herja flytter opp mange folk nå i håp for å pynte til resultatet. Her da! Stor mulighet for her, ja. Vi feiler litt musikk for det. Det var nok. En herreskåring der hadde gjort godt for stemningen på tribunen. Nå begynner det å bli mørkt her på FK Grenland stadion. Også kalt Hydrobanen. Åh, der er... Jorge Valdez nær å slå gjennom Kouahou. Nå kan Kouahou kjøre.
Slår flott gjennom Salim. Salim får ikke med seg beina helt, eller gjør han? Stor mulighet for herre. Salim fikk ikke stokka beina ordentlig. Flott jobbet av Salim. Bra jobbet av Said. Selv om jeg er herresupport, må jeg si det var en fantastisk finte av Arne Johan Olsen. Det er et ferdighet for FK Grønland. Et lite sitat av Ivar Hoff. Her kan Åge skyte. Et litt av et skudd av Åge. Det står ikke noe etternavn på mine papirer. Så et fantastisk skudd av Åge. Seks minutter igjen altså av denne kampen. Hans Store Brekke med ballen færa. Opp i beina på Håvard Haugan. Litt klav av her. Utfører Kvåge mot Arnt Karlsen. Arnt Karlsen rekker vel den. Arnt Karlsen raser mot laget, og han har forsovet helt rett. En lokal jury, som jeg sa, skal kåre herra sin beste spiller i dag, og den lokale juryen består av meg. Ja, det er vel alle. Så juryen skal ha diskusjoner de siste to minuttene, og så skal de bli enige med som er herras beste spiller. Var det meg? Juryen har blitt enig og kåret dagens herrespiller. Og dagens herrespiller, det er Kim Mathisen! Nummer 4. Og nå kan FK Grønland skåre. Og Kim fortsetter storspillet med å ta ballen med ryggen. En flott ryggtakling. Voldsom kakling fra FK Grønland-spillerne nå. Salim kommer. Skal Salim fyre? Eller skyter han til Raffnes? Han skyter til Raffnes. Nå tror jeg nok herresupporterne og herrespillerne vil bare at dommer Terje Alvorsen skal blåse av kampen, så siffrene ikke blir alt for stygge. Og der kommer linselusa Einar Sveen. Det er det som ødelegger fotballsporten i dag, linselus. FK Grønland ruller opp på sin venstre side. Erik Våge kjører i midten. Fin passning, det er vel en hens, ja. En flott hyling av herres beste spiller i dag, Kim Mathisen. Klasseball fra Said. Tull. Nå kan herres kjøre. Arnt Karlsen får i rygg. Flott passning mot Kouahou. Nå ruller FK Grønland fint opp. Morten Riis. Fin ball mot Åge. Her da. Bra taklet av Horge her da. Hvem er det som skårer? Dommeren dømmer offside. Hvem er det som får putta den over streken? Målet blir annullert. Det er spill nummer 5. Joachim Karlsen. Said går med ballen. Salim går for lenge med ballen og mister ballen. Spillebytte på
her er sitt lag. Ut går Salim, inn kommer Didrik Aksnes på topp. Kim Mathisen pådrar seg et frispark. Nå begynner det å nærme seg kampslutt her på Ydrebanen. Resultatene er fortsatt FK Grenland 6. Herja 0. Ruller ned på høyrekanten her. Okay. Flotte detaljer av Kristoffer Kjelsen. Innlegget. Skal Morten Riis utfordre? Har massevis av tid. Brekke vil ikke støte i. Her kan han fyre. Rett i Kim Mathisen. Erik Våge. Prøver å vippe ballen gjennom til Kristoffer Kjelsen. Og Våge snapper opp ballen nok en gang. Morten Riis. Det er en klassetunnel av Morten Riis og Joakim Karlsen sparker vekk ballen etter dommer har blåst, og Terje Halvorsen gir Joakim Karlsen et gult kort. Langt opp fra Arne Øvland mot Håvard Haugan, som mister. Erik Våge i posisjon. Kim Mathisen klarerer. FK Grenland legger inn og ender med en 5 meter. Terje Halvorsen ser på klokka si. Etter kampen blir det en kjapp oppsummering før vi tar et intervju med Herja sin Einar Sveen. Setter kort i gang mot Hans Store Brekke. Mot Said Saidi, som tar en fin tofots. Flott ball mot Didrik Aksnes. Nå kan Arnt Karlsen kjøre, men Thomas Olsen er lynkjapp. Jeg må si at det dufter litt chips fra Herregrillen her. Og det lukter godt. Her Thomas Olsen. Flott lest av Store Brekke. Og store. Der er Herja nærme å få et gjennombrudd. Skal vi se her da. Arne Øvland ser etter passningsalternativer, og det blir Said. Flotte kombinasjoner av Said og Håvard. Heide drar av en. Slår motsatt mot Koa. Prøver skudd, og nå kan FK Grenland kontre. Herja ligger igjen med 5 mann, mens 4 stykker ligger fremme. Veldig bra passning av Erik Våge, men Morten Riis er ikke med på den. Vi oppfordrer det såkalte publikum til å betale utgangspenger når det går. Hvis de synes kampen har vært noe særlig, så FK Grenland krever visst utgangspenger av de som synes kampen har vært bra. Halvparten av alt overskuddet fra kiosken går altså til Røde Kors og et felles prosjekt for andre i Sverige. Håvard slår mot Said Saidi. Vrir mot Marius Henriksen, som bruker for lang tid, og
FK Grenland får tak i ballen. Men Jørgen Valdes får tak i ballen. FK Grenland får et frispark. Har du filmet meg? Etter kampen, jeg pratet akkurat med Salim Fakhri, og etter kampen så skal vi analysere litt av Salim sine feil, så det, da kan vi bli stående her i noen år. Skuddposisjon, Kristoffer Kjelsen. Marius bryter. Og der er kampen over. Kampen ender FK Grenland 6, Herøya 0. Herøya kunne utlignet til 1-1 i første omgang, men Einar Sveen brant den. Vi avslutter her, og takk for oss. Jeg er Nicolai Hagen, Theo Aasland, Vika Media.